Koitetaan tää nopeesti. Avara luoto alkaa. Signalia plukket opp hadde sin opprinnelse ute på vannet et sted. Jeg ser ingenting! Ikke gi deg. Jeg har et klart signal. Nei, men jøssen! Det er jo helt utrolig! Hæ? Fant du signalet? Ja, det er bilen vår! Ja, sist gang jeg så stod på et isflak i Canada. Og nå er det her! Sannsynligvis i forhold til havstrømmene. Jeg må hente den! Slapp av, kjære! Her kommer jeg! Ikke engang tenk på å svømme, Murray! Vannet er iskaldt! Du holder ikke ut mer enn et minutt. Men bilen da? Bli hvor du er. Kanskje jeg kan dra bilen bort til deg med det fjernstyrte helikopteret mitt? Du er toppen, Penelope. De fjernstyrte greiene dine er helmakse. Gi gass og dra bilen over til meg. Bare følg bilen. Kjære bilen min, nå som jeg har savnet deg! Og bare rolig, jeg skal få deg ut av isen, jeg! Forsiktig, Murray! Ser ut som lokalbefolkningen har sett deg! Hun har rett, Murray. Det går ikke. Kom deg unna. Redd deg selv! Jeg vil aldri, aldri svikte bilen! Gripende ord å høre for en far. Gidia hadde hatt samme glød den dagen de tok lille Jing. Vær ikke redd, modige flodhest. Jeg skal hjelpe deg. Forsiktig med fyrverkeriet, Panda. Hvis du slurver, kan Murray bli skadet. Avskum! Dere får ikke skade ham! Panda-kongen forbyr det!
lykkes endelig. Pandakongen er tilbake. Kjære flodhest, du tenner flammen i sjelen min. Jeg er levende for første gang på mange år. Å, det er du som skal ha takk. Ja, du kan få sitte på når du vil. Ja, du kan få sitte foran. Nesten en måned. En stor ære jeg mottar med takk. Saos-palass. Hvis vi skal få tak i datteren til pandakongen, må vi komme oss inn under bryllupet. Jeg har kostyme klart. Har vi flaks, får jeg jobben som bryllupsplanlegger. Supert. Hvis du greier det, kan du skaffe jobb til flere av oss. Det er alltid fint å ha flere på innsiden. Nei, du kan ikke komme ut ennå, min kjære. Vær så snill. Faren min er sikkert bekymret. Bare la meg si at det går bra med meg. Jeg ber deg, slipp meg ut. Synes du dette er en bra måte å behandle konen sin på? Du har bare... Vær hilset, store general Tsao. Jeg hørte du skulle gifte deg, og har kommet for å vise deg respekt gjennom å tilby mine tjenester som bryllupskoordinator. Så frekt. Jeg trenger da ikke hjelp. Beklager. Det var ikke meningen å være frekk. I og med at jeg er et geni, kan jeg selvfølgelig ordne dette selv. Men jeg har vurdert å leie inn en fotograf. En dag av så enestående kaliber bør foreviges, så også kommende generasjoner kan nyte den. Jeg har en av de beste fotografene i verden på lønningslista. Sier du det? Vel, hvis han er i verdensklasse, kan det hende jeg gir ham æren av å skildre evenementet. Men jeg må se porteføljen hans før jeg gir ham jobben. Klart! Jeg skal be ham komme bortom med en gang. Det er best du ikke kaster bort tiden min. Jeg er ikke spesielt ettergivende når folk sløser med tiden min. Ok, Sly. General Tsao vil se hva du er god for. Jeg har lagt markører på steder med fotografisk potensial. Ta på deg kostyme og gå bort til vaktene, så poserer de sikkert for deg. Lykke til, kompis! Stopp der! Hva er middagspatrulje? Som jeg trodde. Her! Natt, dag, måne, måne. Beklager, må være forsiktig. Hør her, kjøtthuer! General Tsao vil ha bilder av de ansatte. Si gris, alle sammen, ellers... Bra bilde, men du trenger noen til før du snakker med general Tsao. Hei! Bannesko, passordet! Ja! Sender passord nå! Sol, natt, måne, natt. Ja visst! Beklager! Ok, idioter. Sleng opp noen smil og stå rolig. General Tsao vil ha glade bilder. Skjønner? Det er bra, Sly. Et til skulle være nok til å imponere generalen.
på torsdag. Sender passordet, Sly. Sol, måne, dag, natt. Å, kjente deg ikke igjen. Ok, se fornøyd ut nå. Generalen vil ha i hvert fall ett lykkelig par. Yes, Sly. Det var bra fotografering. Vis alle bildene til generalen. Han blir nok imponert. Hei, Sly! Prøv å ta et par bilder av generalen mens du er der inne. Det er alltid lurt å studere fienden. Aha, paparazzien er her. Skal jeg aldri få fred? Ta bildet av den gode siden min, da. Det må være fint å få lov til å overvære makt i praksis. Åh, hvorfor er det alltid jeg som er midtpunktet? Ah, bra bilde. Ok, sjekk. Det er bra, Sly. Jeg skal snakke med... Vær hilset, general Tsao. Du har sikkert skjønt at jeg er verdens beste fotograf, og at jeg ønsker å spille en ydmyk rolle i ditt fantastiske bryllup. Få se hva du har gjort før, da. Jeg har et våkent øye, utsøkt kunstnerisk sans. Jeg ser øyeblikkelig om du holder verdensklasse. Skulle bare mangle, deres ekscellense. Du har meget god sans for komposisjon og perspektiv. Disse er adekvate. Du har æren av å være fotograf i bryllupet. Tusen takk, general. Dette blir et bryllup ingen kommer til å glemme. Har en spesiell dobbelt hengerlås. Hvis vi kan komme oss inn og forbi sikkerhetsstyrkene, skulle vi kunne finne innkjøpslistene til bryllupet. Ok, på tide med litt lommetyveri. Jeg er redd det ikke blir så enkelt. Nøklene har selvutslettelsesfunksjon, og vaktene som har dem er i kontinuerlig radiosamband. Skjønner. Hvis vi stjeler nøklene fra den ene vakten, sier han fra til den andre, så han kan ødelegge sin før vi får tatt den. Stemmer. Vi må stjele nøklene nesten samtidig. Siden du er en bedre tyv enn meg, er det nok best at jeg tar min først. Ok, jeg går i posisjon bak målet. Du kaller meg opp. Når du har din nøkkel, så stjeler jeg min. Den er god. Jeg er på plass. I samme sekund som du har din nøkkel, tar jeg min. Greit. Jeg er i rute med nøkkel nummer to. Første nøkkelen. Ta den andre før vakten får meldt fra. Supert! Nøkkelen er intakt. Møt meg foran statuen av generalen. Bra jobba! Med begge nøklene og hakekamera er jeg klar for kontoret. Er du sikker på at du ikke trenger hjelp? Jeg er redd dette er et problem vi bare kan løse teknologisk. Ok, ha det gøy med teknologien din. Ikke vent på meg, dette kan ta tid. Thank you.
ordre, ikke da du snakket om sikkerhetstiltakene. Håper du kan bruke hakekamera til å lure en vakt til å trå på trykkplaten, ellers kommer du aldri opp. Her er vel! Hei, hei! Bra! Kom hit, Avel! Ok, nå er døren til kontoret åpen. Lur den øverste vakten til å gå på den andre trykkplaten, så laserne skrus av. Følg lyden av stemmen min! Hei, støkken! Hallo? Heisan! Det er deg jeg skriker til! Hei, hør på meg da! Du er en dårlig person, seriøst! Bedøv han, bra vi har klar bane. Bra du har etterbrenneren. Når det ikke er noe klatre eller hoppe på, er det den eneste måten å komme seg til datamaskinen på. Ikke vær redd, lille datamaskin. Det gjør ikke vondt. Informasjonen om bryllupet må være bak brandmurene. Til databasen er vi åpen. Jeg er et geni med stor G. PC-en til General Zhao må være her et sted. Ingen grunn til å være forsiktig, bare få jobben gjort. Ok, Sly. Jeg har funnet PC-en hans. Dette blir lett. OS-basert brandmur. Dette er barnemat. Brudd på sikkerheten. Du blir nå til indetrutt. Han har en forsvarsavatar. Dette kan gå galt. Aha! Jeg tror jeg har funnet noe. I dagboken hans står det om en hemmelig vei. Gjennom bønneklokken, så over himmelen. Får du med deg dette, Sly? Jeg er på vei til klokken akkurat nå. Får kanskje ta med Guru. Dette høres ut som noe for ham.
man skal stå under klokken. Jeg må slå på overføringssekvensen herfra. Har du noen formening om hva over himmelen skal bety? Hallo, hva da da? Hva var det? Hva? Det er utrolig. Ja, men det er da. Klart det. Hvis du må henge deg på for å levitere, så vær så god. Jeg har ikke lyst til å falle i fortapelsen. Det er greit. Ta deg en hvil hvis du trenger det. Jeg stikker videre og ser etter Tsao. Får inn noen merkelige avlesninger forut? Kanskje du skulle bruke optimaliseringsbrillene? Aha, den berømte Sly Cooper. Det ser ut at du og den lille gjengen din greide å følge sporet jeg plantet. Du kommer selvfølgelig snart til å oppdage at du er hjelpeløs uten død. Jeg er stolt av å stole på vennene mine. Hvem trenger venner når man har tjenere? Hvem trenger kjærlighet når man har lydighet? Men det er ikke noe poeng i å prate når jeg likevel skal nuse deg. Denne hellige skogen har vært åsted for hundrevis av slag. Mine forfedre har knust alle som har kommet i veien. Det samme vil skje med deg. Bentley, hører du dette? Hva han snakker om? Jeg har hørt om disse valplassene før. Energien fra alle kampene som har foregått før styrker de stridende og gjør at de kan sveve langt. Du skulle kunne greie å fly hele veien over arenaen med ett hopp. I tillegg kan du sannsynligvis endre retning i svevet med et dobbelt hopp. Nok prat, Cooper. Møt meg i kamp, og gjør deg klar til slutten på Cooper-klanen. Bytt retning i lufta med dobbelt hopp! Kom tilbake og ta det som en mann. Bra jobba, herr bryllupsfotograf. Utrolig at du holdt så lenge. Slutt med dette, Tsao. Slipp løs Ying, så vi kan slutte å slåss. Nei, Ying er min. Når de to ettene blandes, vil vi bli enda mer mektige. Pandakongen var en gang en stor mann. Med Tsao-navnet kan vi komme enda lenger. Men hun vil ikke gifte seg med deg. Hun er kvinne. Hun vet ingenting. Etter jeg fikk overtalt faren hennes til å begynne med meditasjon, var det bare å ta henne. Jeg har møtt mange grusomme menn, men du er den aller verste. Men det er ikke alt, Cooper. Så langt har jeg vært snill mot deg. Men nå skal du få kjenne de eldgamle svartekunstene til Tsao-familien. Thank you.
Du vinner dette slaget, men krigen er ikke over. Bare ta den teite maskinen din. Det har ikke noe å si. Jing er min. Jing er en person, ikke en ting. Beklager, kompis, men dette slutter nå. Pass opp. Pass dere for Taos vrede. Hei, Bentley. Er du og Murray ferdig med å fikse bilen? Jeg er redd vi trenger en ny kraftkilde. Kjernen til batteriet er ødelagt. Ok, er det en i nærheten jeg kan stjele for deg? Penelopes rekognosering har funnet et. Men i og med at dette er ømtålige greier, tror jeg at jeg skal utføre selve utkoblingen selv. Ja vel? Hva skal jeg gjøre da? Hold deg her! Jeg trenger deg til å lade batteriet. Jeg har fanget Sly Cooper. Gjentar. Fanget Sly Cooper. Trenger transport umiddelbart. Over. Bra skuespill, Sly. Batteriet er fulladet. Plugg det inn i en av hovedledningene for å stabilisere det. Så fester vi det til bilen. Men vær forsiktig. Nå som batteriet er fullt, kan det ikke absorbere flere av skuddene til Carmelita. Alvorlig talt. Det var ganske lett. Jeg fortjener ikke noen medalje. Han var egentlig... Cooper! Bra jobba! Snart er batteriet stabilisert. Ok, det er nok. Jeg tror batteriet er stabilt nå. Ta det med deg og plugg det inn på skjulestedet. Tao skal bruke på bryllupet. Låsen ser grei ut, men jeg trenger hjelp til å bære tjuvgodset. Pandakongen er riktig mann for jobben. Han er sterk, bra med sprengstoff, og kan ta seg av flere banditter på en gang. Når vi har nok fyrverkeri, skulle han kunne sprenge hele vampyrkrypten til himmels. Hør her, Bentley. Jeg vet du stoler på ham, men jeg er ikke helt sikker. Du har ikke noe valg. Han er den eneste som kan gjøre det. Jeg henter ham og sender ham bort til deg.
Nå gjelder det, Panda. Vi trenger deg til et oppdrag i felten. Sly prøver å bryte seg inn på et fyrverkerilager, og trenger hjelp. Ok, godt. Jeg kommer. Du kan gå. Du, jeg sier det rett ut. Dette blir risikabelt. Og vi stoler på deg. Jeg skal være forsiktig. Hallo, gamle venn. Jeg skal jobbe side om side med Sly Cooper, og kan ikke ta deg med på reisen. Dust! Du har sjansen til å hevne deg. Han brakte oss i vannry, ødela oss, gjorde oss svake. Ydmykelsen var et veikryss. Jeg har frivillig valgt den ydmyke sti. Ydmykhet kostet deg datteren din! Drep Cooper nå! Cooper er en læremester i ydmykhet. Vi har drept foreldrene hans, likevel stoler han på oss. Ved å studere ham kan vi igjen bli hel. Jeg har ingen interesse av å bli ett med deg, din svekling. Du er en fiasko. Det er jeg som er kraften som en gang var pandakongen. Du er sterk. Jeg er ydmyk. Men bare sammen kan vi bli den faren Ying behøver. Ying og Yang nå, eller? Hvis styrke var alt som telte, vil Cao være en ideell svigersønn. Ok da. Vi sparer Cooper. Frykt ikke, Cooper. Jeg tar ikke ditt liv i dag. Takk. Jeg vet at du har vært ute av game en stund. Så kanskje du skulle tørke litt støv av de gamle ferdighetene? Det viktigste først, å fyre av salver mot gjenstander. Få kameraet til å peke mot et mål, og hold inne L1-knappen. Slipp opp knappen for å fyre av. Strålende! Husk at du kan få med deg flere mål hvis du bruker høyre analoge spak. Du har alltid vært flink til å angripe flere på en gang. Prøv å treffe disse to vampyrene på forskjellige steder. Bra! Jo mer fyrverkeri du lader opp, jo mer skade gjør du. En full pakke gir dobbelt skade. Ok, prøv å ødelegge gravsteinen ved å fokusere med full kraft. For en kraft! Ser ut til at det var nok til å vekke opp gravdøden. Sikt på ham en gang. Supert, nå er du klar for hva som helst. Sly er sikkert ferdig nå. Han trenger hjelp til å bære fyrverkeriet fra lageret. Ok, jeg er ferdig med denne. Du ordner opp her. Jeg tar neste lager. Strålende. Jeg skal nok få bruk for disse. Lager til. Dette går strålende.
fyrverkeriet du og Sly stjal er kraftig nok til å knekke krusten til vampyrene. Ødelegg dem, så kan ikke Tau kontrollere dem lenger. Det er fullendt! Jeg kommer aldri til å glemme den lille modige bilen din! Du kan få sitte på med meg!
her i posisjon grønt lys. Klar når du er det. Klar! I posisjon! Jeg er klar! Jeg er også i posisjon. Selv om vi misslykkes, er dette et edelt oppdrag. Vi har ikke glemt Jing. Ok, folkens. Da kjører vi. Penelope og Murray er avhengig av deg for å bli sluppet inn. De burde være i posisjon ved inngangsdøra nå. Åpner døra for en dame, og så sier de at ingen er høflige lenger. Jeg prøver å vise respekt. Går det bra med dere der inne? Det er mange sikkerhetstiltak. Ja da, det går bra. Du må komme deg gårde hvis du har tenkt til å rekke å treffe pandakongen og guru. Altid pris i timeplanen. Der har du meg. Hva er planen? Ifølge tegningene er det en datamaskin på den andre siden av rommet, under dragestatuen. Jeg kan ødelegge den med den fjernstyrte bilen, så lenge jeg ikke bryter de blå sikkerhetsstrålene på veien. Blå sikkerhetsstråler? Oi, dette blir intenst! Takk skal du ha. Nå tar vi skatten. Ser ut som en fallem med to spaker. Kjør på! Jeg er klar! Jeg teller til tre. En, to, tre! Drager! Ok, vi prøver igjen. En, to, tre! Yes! Vi er inne! Hvordan ser det ut? Er det superkult? Det er masse å stjele, men konstruksjonen ser råtten ut. Skikkelig ustabil. Hei, Murray. Tsao er på vei mot deg. Hvordan går det med skatten? Det går superfett! Pass deg, Penelope! Kanonkule! Nei, vent! Oi! Alt i rute til timeplanen. Der har du meg. Pandakongen og Guru er i posisjon under palasset. Når du er inne, begynner de å sprenge. Kan like godt gjøre det med stil. Ok, karer. Jeg er over dere. Vasene rundt deg brukes i et eldgammelt kinesisk sikkerhetssystem for å ta tyver som er under bakken. Når vi lager en tunnel, kommer palasset til å riste. Skjønner. Hvis en av vasene faller, går alarmen. Stemmer. Ikke la dem dette i bakken. Jeg stoler på deg, Sly Cooper. Vi skal redde Jing. Jeg lover. Hafetafeta. Guru har rett. Vi må sette i gang.
suksess! Vi befinner oss rett under brudekammeret, kun et par centimeter fra Jing. Hører du, Bentley? Din tur. Lur Carmelita til å komme foran palasset med hakekamera. Jeg la ut et agn, hun ser det sikkert. Så går hun inn, og da er tiden inne for noen knep. Husk å bli i posisjon på plattformen, så jeg klarer til å avlevere skatten. Kara skryter selv når de stikker av. Åh, pappa! Du har reddet meg fra General Tsao. Jeg hadde nesten sluttet å håpe. Ja, kjære datter. Nå er du trygg. Følg med, Sly. Vi har selskap. Ok, Bentley. Den hemmelige planen Alpha er iverksatt. Du vet, der jeg forkler meg som Tsao, og tar med meg den forkledde bruden under bryllupsseremonien. Sørg for at hele gjengen er der. Ok, jeg drar til bestemmelsestedet. Over og ut. Sly Cooper og de hemmelige planene hans. Hvem er denne forkledde bruden han er så interessert i? Vel, han er ikke den eneste som kan kle seg ut. Jeg skal gi han og gjengen et bryllup de sent vil glemme. Hva er disse rumlende lydene som forstyrrer meg i meditasjonen? Rett før jeg skal gifte meg også? Slapp av, min brud. Jeg skal ikke la noe hindre vår kjærlighet i å blomstre. Ikke engang de miserable fluktforsøkene dine. Nu vel, kanskje meditasjonen er lettere å gjennomføre blant skattekammerets herligheter. Carmelita tok Agne. Hvordan går det med Jing? Vi er i bilen. Venter bare på skatten, så stikker vi. Hei, Murray. Tsao er på vei mot deg. Hvordan går det med skatten? Det går superfett! Pass deg, Penelope! Kanonkule! Nei, vent! Uh-oh! Ok, folkens. Slipp ned skatten i fallskjerm. Jeg er klar! Familietempelet. Ødelagt. Maken til kjensel. Dette skal dere få igjen. Kjeften din, Sal! Jeg knuste tempelet, og jeg skal knuse trynet ditt. Ikke kødd med Cooper-gjengen! Du kan ikke ta meg. Å nei! Følg med, Bentley! Skattkiste på vei! Musikk
skandaløst! Jeg kaller på deg, steindrage fra tempelet! Fra stein til liv! Hjelp familien Tao i denne stund! Nei, drøm meg nå baklengs! Nei! Slipp meg! Haha, det er ingen som slår Tao-klanen. Hør her, Cooper. Min slekt slår din på alle måter. Det handler ikke om etternavnet her, kamerat, men hvem du er. Det går bra, ok? Jeg landet på fyrverkeri da jeg falt. Sly, hjelp! Smell til denne fyren så han slipper. På å stikke? Min helt. Jeg har likevel vunnet, Cooper. Du har tatt skatten og ødelagt dragen min. Men jeg har fremdeles bruden. Jing er min. Så stikker vi! General Tsao holdt bryllupet akkurat som planlagt. Alt gikk som det skulle. Bortsett fra at bruden var litt av en overraskelse. Carmelita ble også litt skuffet, selv om jeg tror hun var fornøyd med å slenge Tsao i buret. Tross alt, han hadde sluppet vampyrer løs i byen. Lokalbefolkningen var visst også glad for å få ham bort. Vi slapp av Jing hos tanten hennes. Pandakongen mente at hun kom til å være trygg der, mens han hjalp gjengen, som han hadde lovet. Jeg var fremdeles usikker, men det var ingen tvil om at vi hadde bruk for ferdighetene hans. Uansett, vi tok oss en velfortjent ferie i Shanghai. Jeg tror ingen tyver ville sagt nei til rekreasjon av denne typen.